Sånn, vi kommer til andre forelesning i praktisk programmering. I forrige uke så var det bare én. Så jeg håper alle sammen har kommet i gang. At de har installert det de skal og fikk gjort øvelse 0, 1 og 2 da, i den boka vi følger. Og så lovde jeg til i dag at dere skulle få en obligatorisk oppgave. Men det løftet det holder jeg ikke, rett og slett for at vi har lært litt for lite. Så kanskje neste mandag så kan vi nok til at det blir vits å gi dere en oppgave. Og så vet dere at jeg har lagt opp en plan. Hvor de her er knyttet til øvelsene i den praktiske boka vår. Og den planen der, den kommer garantert til å sprenge. At jeg går fortere frem. Men det gjør ingenting. Så jeg kommer til å gå gjennom utvalgte deler av hver øvelse. Bli mest praktisk visning av det jeg gjør, og så kommer jeg til å si en god del som ikke står i den boka her. Ok? Jeg vil at dere skal lære mer. Men i forhold til... Ok, jeg skal ikke si det så mange ganger, men i forhold til eksamen, så er det ikke sånn at dere trenger å huske alle de ekstra tingene jeg har sagt. Men vi går jo her for å lære, og det er himla mye mer gøy å gå på forelesning. Hvis dere hører litt mer enn det som står på boka. Velkommen! Finn en ledig plass. Det er flere å velge mellom. Så i dag så tror jeg at vi skal bli klare å bli ferdig helt til og med 14. Neida, kanskje ikke i dag, men det er ikke så langt unna. Så vi kjører av gårde, og noen ganger så vil jeg ha mye ekstra å si, og andre ganger vil jeg ha lite ekstra å si, og det bestemmer tempoet. Så jeg skal prøve å oppdatere planene når jeg merker omtrent hvor raskt det går. Og så er det noen av dere som kommer til å enten hate læreboka, eller synes at jeg er en kjip foreleser, kjedelig, eller treig, eller for rask. Nei, ikke for rask, det vil dere ikke synes. Men hvis dere synes jeg er for treig da, så er det ting dere kan gjøre. Skal vi gå tilbake her. Vi har jo et definert pensum. Det er bare denne enkle læreboka, pluss alt det vi gjør av praktiske øvelser selvfølgelig. Og så kommer jeg til å anbefale en sånn bibel i tillegg. Jeg har bare ikke bestemt meg for hvilken. Men i tillegg så driver jeg og samler på bokmerker eller lenker, gode nettsteder som vi kan besøke. Og det har jeg dyttet inn på det som jeg kaller ressurser her. Og den beste plassen, nei, det skal jeg ikke si, men i hvert fall der hvor jeg dytter inn ting etter hvert, som dere ser på, det er på Digo, som rett og slett er en sånn nettjeneste for å dele bokmerker. For da har jeg det med meg overalt. Og der er det en kategori som heter IB151, som er knyttet til det kurset dere tar. Og nå ser dere for eksempel at det siste jeg la inn var en direkte lenke til dokumentasjonen for Python. Ok, var vi enige om å si Python? Det kommer til å gå dårlig altså. Men så selv om vi sier Python, så er det ikke Python. Dette er kjempegøy. Det er dokumentasjonen til Python. Og så er det en knalltøft tjeneste. Det er nesten, jeg fikk vite om den for en dag siden. Det er nesten så vi ikke hadde trengt å installere Python lokal på maskinen vår, eller noe som helst. Den der bare må prøve det. Den heter DataJoy. Det er et nettsted, gratis å bruke, hvor dere kan kjøre Python i nettleseren. Det er bare, det er så bra at jeg nesten ikke kan styre meg. Men jeg tror at det er hakket bedre å ha det lokalt på laptopen din, men likevel, ok, du sitter på plassen og drikker kaffe med venninne, og så tar du opp Mac'en, og så kan du vise deg litt kode, eller noe sånt. Ja, men det er faktisk veldig, veldig nyttig. Det er en knalltjeneste. Om jeg tar det i bruk i kurset eller nei, det er jeg ikke sikker på, men det som er flott her er at man da faktisk lett kan også dele kode som man har skrevet ved å opprette prosjekter som man kan velge å dele med hele verden. Så det der er helt fantastisk. Og de har til og med R som dere skal slippe å lære noe om. Og så er det jo, det er jo ikke sånn at jeg er den eneste som driver og tar opp ting hvor de snakker om Python. Det finnes noen i Norge som har gjort det også, men bare bitte litt av et kurs. Men det er et språk som heter engelsk, og så er det en tjeneste som heter edX, som dere kanskje har hørt om, som er en såkalt MOOC, Massive Open Online Courses, hvor de store gutta holder på. Og der, hvis vi klikker på
Then så får du at det faktisk et kurs. Introduction to Computer Science and Programming Using Python. Som jeg tror det MIT som gir. Vi kan jo klikke inn og se om det står hvem som gir kurset. MIT, dæven. Det jo det beste universitetet i hele verden, og de gir ut kurset sitt gratis. Du får riktig nok ikke vekttall, men poenget mitt. Hvis dere synes dere lærer for lite her, eller dere synes jeg sier noe på en rar måte, så kan dere følge det kurset der, helt gratis. Sitte og se på det. Men som sagt, på engelsk. Men de her tilbudene knallbra hvis dere har lyst til å lære litt mer. Ok, nok markedsføring av andre ting. Så den her Digo-samlingen med bokmerker, den oppdaterer jeg sånn etter hvert som jeg finner ting som er spennende. Jeg kommer bare til å si fra når jeg finner fantastiske ting, sånn som DataJoy. Det var veldig kult. Eller så ser dere at nedover her så er det en diskusjon om Python 2 versus Python 3. Og den her er kanskje den viktigste, key differences between Python 2 og 3. Jeg kommer til å si litt i dag, og det blir så bra så. Ja. Så i dag så skal vi holde på med boka. Jeg skal bare hoppe til den. Er det alle som har fått til den? Øvelse 1. Opp med hånda de som har fått til øvelse 1 og kjørt den i Python som fil. Ja, veldig bra. Veldig, veldig, veldig mange. Så da skal jeg ikke bruke noe tid på det. Jeg skal bare sjekke at jeg har. Ja. Så hvordan organiserer vi det her? Jeg tvang dere kanskje til å installere Python i en mappe som heter Development eller noe sånt. Da kan vi jo lage en. Skal vi se. En ny mappe som heter emner da, for eksempel. Og inni den så kan vi lage enda en ny mappe som heter IB115. Og inni der så putter dere alt det dere skriver, ikke sant? Prøv å være litt logisk. Eller kanskje dere bruker Dropbox eller hva dere holder på med. Det er jeg ikke så nøye på. Så inni her så skal vi lage en ny fil til, bare for moro skyld. Eller så kan vi, ja det kan vi godt gjøre. Sånn, den heter selvfølgelig test. Punktum py, og ja, der vil endre en på den. Og så tar vi opp Notepad++. Og så åpner vi et eller annet. Ja. Eller kunne ha startet med blanke ark fra Python, nei, fra Notepad++ og så videre. Det er ikke så nøye. Og så skriver vi det vanlige. Og det her har dere gjort, så det er veldig fint. Og det her er det man gjør i alle nye språk. Og da er poenget at hvis du skal gjøre det her enkelt og greit for deg selv, så passer du på at du PowerShell så står du i samme mappe, så slipper du å forholde deg til sider og alt sånt. Prøv å være litt effektiv når du jobber, så du ikke kaster bort all mulig tid på andre ting. Emner. Ja, greit. Sånn så kan vi jo kjøre den der lille biten hvis vi vil. Yes, hello world, står det der. Men sånn kjører vi et skript ferdig med det. Akkurat i dag så kommer jeg til å gjøre mesteparten av tingene rett og slett i Python-tolkeren. Hvis noen lurte på hva som skjedde her nå, så sa vi at programmet Python skulle lese filen opp test.py, og da vil Python tolke det som står inni der. Og inni den så sto det ja, print. Hello world sto det bare der. Og det her er forklart til noen. Når dere vanligvis i Windows, så går dere rundt og dobbeltklikker på ting. Det ligger en fil på skrivebordet ditt som heter regnskap.xls, og så klikker dere på den. Det som skjer da er at Windows sjekker hvilket program har ansvar for den fila. Jo, det er Excel. Så starter en Excel med den fila som input. Når vi skriver det på
i PowerShell sånn som det der, så har vi allerede bestemt på forhånd at vi skal bruke programmet Python, og vi skal gjøre det på den fila der. Hva skjer hvis vi dobbeltklikker på den fila da? Er det noen som har tørt å gjøre det? Så dere at det sto Hello World et lite øyeblikk, og så forsvant den igjen. Vi prøver en gang til. Det gikk det enda fortere. Poenget er at den starter opp Python i et kommandovindu, og så slukker den igjen når den er ferdig. Hvis det programmet ditt gjorde noe litt mer fornuftig, så kunne det vært en grei måte å kjøre det på. Men siden vi har lyst til å kanskje svare på noen spørsmål og se det den skriver ut og sånn, så kjører vi det fra PowerShell. Ikke sant? Men i prinsippet så kunne dere sitte og dobbeltklikke. Ok? Så det er ikke noe forskjell mellom å kjøre det på kommandolinja sånn, si at vi skal bruke Python på den fila, eller å dobbeltklikke. Ok, så nå har dere, ja, dere skjønner det der. Kanskje det var for barnemat, men nå har vi sagt det. Men i dag, så tenkte jeg at vi kan sitte mest rett og slett i Python og skrive direkte. Alternativet, det kan vi jo vise nå, det er at vi driver og bytter mellom Notepad++ og kommandolinje og sånn. Nå er vi lat, så vi hiver på bare en linje til. Lagre, gå tilbake til PowerShell, så husker vi at historikken er der, så vi kan ta piltast opp, kjøre kommandoen på nytt. Den arbeidsflyten der, den kan dere ha. Og når dere skriver store programmer, så er det helt naturlig å være i Notepad og skal vi ta enda flere linjer og lagre. Og noen vil også oppdage at du faktisk kan kjøre Python fra Notepad++ eller skriveprogrammet du velger å bruke. Men i sånn hovedsakelig så kommer jeg til å drive og bytte tilbake til PowerShell, pil opp og kjøre. Det der er en sånn arbeidsflyt som ikke er så ille. Hvis dere vet hvordan dere blar mellom vinduer med alt tab, så går det her veldig fort. Ikke sant? Slipper du å klikke så mye med musa. Jeg er litt opptatt av sånne ting. Tastatursnarveier og sånn. Det går så lang tid med en gang du skal kjøre mus. Men i dag, ja. I dag skulle vi rett og slett være i kommandolinja til Python. For der kan vi teste veldig, veldig fort. Slipper vi å gå via Notepad++. Vi kan rett og slett bare kjøre det direkte der. Og det kan godt dere vende dere til også. Hver gang dere skal bare teste noe nytt, sånn i kjempestor fart. Ikke lagre det i en fil, og så kjøre fila. Det tar så lang tid. Bare skriv Python, og så får du opp den linja som ser sånn ut, og dere ser tydelig at det er forskjell på det som kalles prompt, det er den bedre som å skrive inn, for der står det tre større enn tegn, mens det så annerledes ut når vi var i PowerShell. Så skal jeg gjøre noe som dere ikke trenger å bry dere om, enda. Sånn. Det er bare for å få tom skjerm innimellom. Så det vi skal lære litt om import og sånn etter hvert. Ok, da begynner vi med det første problemet. De av dere som har fulgt mitt råd om å bruke Python 3, dere må klare, når dere leser alle eksempler, å konvertere det som står der og sette på noen parenteser. Så hver gang det står i læreboka print hello uten parenteser, så må dere huske å hive dem på. Dere som har installert Python 2, dere kan bare strikt følge læreboka, og det er helt supert. Hvis dere har installert Python 3, sånn som jeg har gjort, og prøver å kjøre en uten parenteser, så får du ganske klar beskjed at missing parenthesis in call to print, den klarer vi. Hvis vi oversetter litt til norsk, så manglende parenteser, ja, ok. Aha. Da hiver vi på en bak, og igjen foran. Så går det helt fint. Så det er den første tingen dere merker at skiller seg fra læreboka hvis dere er med i fremtiden. Python 3 det er fremtiden, Python 2 det blir historie snart. Det vi har her da, print og parenteser og sånt, det er en funksjon rett og slett. Så print er navnet på en funksjon som gjør et eller annet. Som regel så er funksjonsnavnet veldig lure, så en funksjon som heter print, den skriver ut. Og det den skriver ut, det er det vi gir som input. Og input, eller argumentet til en funksjon, det har vi mellom parentesene. Og sånn er det bare.
Så vi kommer tilbake til funksjoner etter hvert, men vi har nå allerede brukt en funksjon uten å tenke så mye på det. Så jeg tenkte til å holde meg litt til eksemplene, fordi at kommentarer, det har dere allerede gjort. Det var oppgave 2. Kommentarer i kode, det har dere skjønt at det er nyttig. Jeg kan jo bare klikke inn på der. Vi skal ikke kjøre noen eksempler her, men dere ser den der firkanttasten, eller skigartegn, som de mest entusiastiske norskoversetterne kaller det, eller bare en hash, som noen kaller det også. Det markerer kode som ikke blir kjørt. Og en kode som ikke blir kjørt er som regel en kommentar. Men det kan også være kode som du har kommentert ut for at den ikke skal kjøres, ikke sant? Så hvis du har en langt program, og så er det plutselig en bit av koden som du oppdager at den skal ikke kjøres, kan du kommentere ut den. Men som regel så er det for å skrive kommentarer, og de er der for å hjelpe deg selv, ikke sant? For å beskrive hva koden gjør på et overordnet nivå, helt på øverst, og litt lenger ned i koden, hvor du kanskje er så avansert at ikke du skjønner nesten selv hva du har gjort. Men du kommenterer ikke ting som er selvsagt. Så for eksempel hvis du skriver print hello, så skriver du ikke en kommentar over skriver ut hello. Ikke sant? Den der skjønner dere automatisk, men jeg sier det allikevel. Kommentarer er der for å beskrive hva en funksjon gjør, som er overordnet, eller fila di, og så kommenterer du der hvor ting er vanskelig. Og jeg skal fortelle dere noe artig, det er at når dere ser på kode som dere skrev for 3 måneder siden, så glemmer dere de lure tingene dere gjorde selv. Det som er selvsagt i det øyeblikket du skriver det, er ikke nødvendigvis selvsagt om 3 måneder. Så skriv kommentarer når ting er, når du har gjort noen lure triks, så det ikke er helt åpenbart hva koden gjør. Ellers så trenger dere ikke holde på med det. Sånn, jeg skal som sagt holde meg til læreboka, sånn så vi sånn at jeg får med de viktigste tingene. Ikke fordi at jeg trenger det som en støtte, det hadde jeg klart meg helt godt uten, men det er litt med å få med seg tingene. Så det vi ser her, så vi det er matte, ikke sant? For å regne med tall. Og de fleste av de her, de kjenner dere godt til. Den eneste som dere kanskje ikke bruker så mye, det er prosentoperatoren, som ikke heter prosentoperator i det hele tatt, men gjerne blir kalt modulus. Som er når du tar et heltall og deler det på et annet heltall, og så får du en rest. Så det er på en måte restoperatoren. Så siden vi begynte med det, så kan vi ta det først. Hvis vi tar 12, og så deler vi det på 5, hva blir resten når vi har gjort heltallsdivisjonen der? Er det noen som har lyst til å ta seg en sjans her? Kom igjen. Hvor mange ganger går 5 opp i 12? Det kan dere svare på. Kom igjen da. Det er litt for enkelt. To, ja. Takk skal du ha. Og hvor mye har du som rest da? Ja, ikke sant. Det var veldig bra. Yay! Veldig bra. Så den bruker vi for å få resten. Og det er en del ganger i koden at vi faktisk trenger det. For eksempel når du skal dele epler på mange barn, og så får du noen epler til overs eller noe sånt. Sånn som man gjør på barneskolen. Men det er altså ikke en prosentoperator. Den heter modulus, eller kall den rest hvis du vil. Nå kommer det noe utrolig viktig. 3 delt på 4. Hva er det? Jo, men med desimaltall så sier man gjerne 0,75, ikke sant? Dere som gjør det der i Python 2, er det noen som har Python 2 på maskinen sin her nå? Ok, hvis dere gjør det i Python 2, så får dere 0. Det er kanskje den nest viktigste forskjellen mellom Python 3 og 2, at når du tar heltalsdivisjon, så runder den ned. Og det er, nei, det er ikke bra. Det er nesten en god nok grunn til å bruke Python 3 i seg selv. Så Python 3 så får du, nei, feil tastatur, prøv der da, 0,75, som du forventer. Mens det Python 2 gjør, det er at den ser, åh, det er 2 heltall. Ja, da vil han jo ha et heltall tilbake, og 0,75 som heltall. Ja, hva skal vi gjøre? Nei, vi tar bare og beholder det første tallet. Vi runder ikke opp, eller det som er nærmest, vi bare beholder det første. Det der kan bli veldig, veldig gøy. For de som har Python 2, så går det an å lure det til ved å skrive det som flyttall. Ja? Er
da fikk jeg riktig, da fikk jeg 0,75. Gjorde det, ja. Ja, men så bra. Det skal være en forskjell der, så enten så har den der blitt satt opp med det som kalles future-modulen, eller så har de endret noe i 2710, det tror jeg ikke noe på. Det kan vi sjekke etterpå. Men det er en viktig forskjell. Skal vi se om vi kan scrolle litt nedover. Som du ser på det spørsmålet der, why does slash divide round down? Som er nettopp det jeg påpekte. Så det er et eller annet med oppsettet av den installasjonen. Det er noe som heter en future-modul, som er, man kan bruke i Python 2, som gjør at den oppfører seg sånn som den skal. Jeg tror den er automatisk slått på. Ok, så da har vi altså pratet nok om det. Ja. De andre operatorene er lette. Dere skjønner større enn og mindre enn, og dere skjønner større enn eller lik. Og alt det der. Det som er vanskelig i matematikk og programmering, det er rekkefølgen operatorer blir utført. Så da det er det sånn tilbake til matematikkspensum. Hvis vi tar 2 pluss 3 og ganger det med 4. Hva får vi da? 20? Nei, vi gjør ikke det. Ja, vi får 14. Og det er rett og slett fordi at ganging har høyere presedens enn pluss. Så ganging blir utført først. Ganging er viktigere enn pluss. Så den ganger sammen de, og da vet dere da at for å løse sånne ting, hvis man hadde lyst til å få, hvis du faktisk mente 2 pluss 3 ganger med 4, så må du hjelpe til med parenteser, hvor du sier fra at plussinga skal gjøres først, og så ganginga etterpå. Og det der er altså sånn at parentesene, de styrer alt. De er aller viktigst. Og så kommer eksponenter som vi ikke har så mye med å gjøre. Siden det er ikke noe mattekurs der. Og så kommer da ganging og deling, og så pluss og minus helt til slutt. I viktighet. Så bare ha det i bakhodet at det her, datamaskinen, den skjønner ikke hva du gjør. Du må fortelle den hva du skal gjøre. Så hiv på parentesene. Og så kommer det et godt eksempel fra læreboka. Han prøver her nede. Den her. 3 pluss 2. Er det mindre enn 5 minus 7? Ja, det spørs litt, det, hvordan du gjør det her. Hvis du sammenligner de tallene som er rett ved siden av hverandre, så er jo 2 mindre enn 5. Men hvis du tar og legger sammen det som er på venstre siden, så får du jo 5, og så får du minus 2 på andre siden. Ok, så den tok faktisk å la det sammen. Så hva har vi lært av det her? Jo, at sammenligningsoperatorene har enda mindre vekt. De gjøres helt til slutt. Så plussinga her, og minusen, den gjøres, og så sammenligner vi. For oss som kommer fra andre programmeringsspråk, så er det der merkelig. Det der er en sånn Python, ok, jeg kommer til å si Python masse, men det er en Python-egenskap. I andre språk, så ville du ha gjort sånn som det her, hiv på parenteser for å gjøre det soleklart. At du skal sammenligne det du har summert på den ene siden, og det du har trukket fra på den andre siden. Så bare vær klar over sånne småting. Og da har jeg et sånn generelt råd. Bruk for mye parenteser enn for lite. Er dere i tvil? Hiv inn en parentes ekstra. For da oppfører det sånn som du vil. Da er du sjefen. Parentesene styrer alt. I forhold til læreboka så ser dere at han driver og bruker print hele veien. Men når jeg er på kommandolinja så trenger ikke jeg å bruke print. For da får jeg svaret hele tiden. Hvis du ser for eksempel her, hvor vi skal, ja, skal vi ta den der. Da må jeg hive på parenteser, må jeg ikke glemme. Jeg kan gjøre sånn, men siden jeg er på kommandolinja i Python, så kan jeg bare skrive det. Så det betyr at når dere driver og tester på
I Python-tolkeren så slipper dere å skrive print hele tiden. Og da jobber dere enda litt mer effektivt. Men skal dere skrive det som et skript, så må dere skrive print foran for å få noe ut. Ja, skal vi ta den der også da? Hive på parenteser. Ellers er det ingen forskjell, ok? Så print-funksjonen den tillater også at du har flere argumenter etter hverandre. Ja. Greit. Er det noen spørsmål om de her mattegreiene? For det er litt av sånn, det her er en sånn enkel bok, men når vi først er ferdig med noe, så men han er snill da, han repeterer litt etter hvert for å teste dere. Men det er litt av poenget at vi må gjøre eksemplene, og det er derfor han snakker om at vi skal skrive inn de her greiene. Prøv å gjøre det. Ja, det er kjedelig, ja, skjønner jeg. Men prøv å skrive inn koden så du får det litt i fingrene. Ikke bare gjør sånn som jeg gjorde nå for å spare tid. Nå kopierte jeg linje, jeg vet det, jeg brøt alle regler. Men prøv å ikke gjøre det hele tiden i alle fall. Sånn, endelig kommer litt vei, vet du. Variabler allerede nå. Som variabel, det er et ord som inneholder en brukerkontrollert verdi, rett og slett. Og de her variablene, det er rett og slett bare en tekststreng, altså bare et ord, som du kan si at er lik et eller annet, og så får du den verdien, og etterpå så kan du da bruke det. Så la oss prøve det. Så variabelen vår, fordi at jeg ikke er så veldig kreativ, så heter den nå var1. Den kan vi si at er like 10. Og da skjer det ingenting. Da har vi bare sagt at variabel med navn var1 skal ha verdi 10. Og så kan vi bruke den. Og det er selvfølgelig så kan vi si, vi kan printe den. Ikke sant? Når vi er på kommandolinja, sånn, noen gang når vi er inne i Python-tolkeren, så kan vi bare skrive variabelen uten print og få ut verdien. Ok, nå har jeg mast nok om det, men som sagt, dere slipper å bruke print hele tiden hvis dere dukker ned i her. Vi kan ta var1 ganger var1, og det vil gi oss svaret på det. Og vi kan gjøre det flere ganger hvis vi vil. Vi kan til og med si at var2 er lik var1 ganger var1 pluss 1. Og da er var2 lik 101. Og sånn kan vi nå holde på. Ikke sant som du ser poenget? Variabler, det er bare et ord. Så står variabelnavnet er lik en eller annen verdi som vi tilordner til variabelen. Dette, det må vi bare få inn i blod. Vi må bare skjønne det. For de her variablene bruker vi da hele veien. Ja, ja, ja. Så kan du skrive sånn, ha en tekststreng, var1 ganger var1 er lik. Og så skriver du var1 ganger var1, så ser du at vi mangler masse her da. Vi mangler komma mellom der, og en ekstra r der. Den første biten, det er en tekststreng. Og den neste biten, det er er det sånn at dere ser bedre hvis jeg bare gjør sånn? Jeg er bare veldig dårlig syn. Ok, ja, greit. Da setter du deg litt bedre neste gang. Så det her vi kan bruke her, og ta tak i de variablene som vi vil, og bruke de på nytt. Og det er ingenting fancy med det, det er ingen dollartegn, det er ingenting, det bare er tekststrengen. Det betyr at, jeg vil ta et litt enklere eksempel, bare at var1, er lik var1. Skal jeg skrive er lik også, så blir det ikke forvirret. Var1 er lik 10. Grunnen til at vi må dele det opp sånn, det er jo at hvis du slår det sammen som en streng, så vil den ikke skjønne at det ordet er en variabel, for da blir det bare en helt vanlig tekststreng.
Eller for å si det på en annen måte, det en forskjell mellom var 1 med hermetegn eller quotes rundt, for det bare en tekststreng. Men tar du det uten, da det variabelen du henter frem som du har definert. Av og til når jeg gjør sånne eksempler, så tenker jeg at nå har jeg forvirret dem mye mer enn de var forvirret før. Og andre ganger tenker jeg at nå har jeg gjort noe lurt, for nå skjønner de forskjellen. Når jeg ser på dere nå, så heller jeg heller til at jeg forvirret mer enn jeg har lært dere opp. Men okay, når dere skal bruke variabler, ingen spesialtegn, ingen dollartegn, ingen hermetegn, ingen quotes, ingenting, bare teksten, ikke sant? Bare ordet, var en, enkelt og greit, for å ta den i bruk. Skal vi gjøre, ja, vi kan prøve en ting. Vi kan ta tekst er lik 10, tall er lik 10. Det var jo en grunn til at jeg ga de variablene navn tekst og tall. For dere ser at den første så har jeg quotes rundt, som gjør at det blir en tekst. Og den andre, der har jeg ikke, så da blir det tall. Så vi kan jo forsøke å gjøre, skal vi se om resultat er lik tekst pluss tall. Oi! Det var dumt. Det gikk ikke så bra. Jo, for her prøver jeg å legge sammen to ting som er epler og pærer. De er jo ganske like da, men katt og hund. De går ikke ihop. Du kan ikke legge sammen en tekststreng og tall. Det går bare ikke. Og da sier han rett og slett fra at han kan ikke gjøre det, han kan konvertere til int implicitly. Så ofte da i sånne tilfeller hvor vi er late, og når vi skal skrive ut det der, så kan vi jo slippe unna ved å sette bare, bruke print og sette komma mellom. For print er sånn fin at den, hvis du gir print noe, så vil den prøve å finne hvordan ser det her ut som en tekststreng, og så bare bruker den det. Men du får akkurat samme feilmelding hvis du prøver å skrive ut print, tekst pluss tall. Så bare husk på at print er spesiell. Det du hiver til print, det prøver den å konvertere til en tekststreng. Men hvis du selv prøver å slå det ihop, så går ikke det så bra. Da kan du hjelpe til da, hvis du har lyst. Hvis du har lyst til å legge sammen to tall, så kan du si fra at den som er tekst, den skal bli til tall. Og da har resultatet blitt 20. Og nå så dere at jeg gjorde noe veldig rart. Jeg brukte en funksjon som heter int, men den er ikke så veldig rar. Den tar bare en tekststreng og gjør den om til et tall. Så den skjønner at tekststrengen 10 faktisk er det samme som tallet 10. Og det er ikke så veldig rart. Og du kan gjøre omvendt. At du kan, hvis du faktisk har lyst til å legge sammen tekstene 10 pluss 10 og få 1, 0, 1, 0 da, så må du si fra at tallet skal være streng. Det var litt mye lys her. Litt bedre. Ja, nå skal vi, sant? Legger du sammen tekststrengen 10 med tekststrengen 10, så bare slår den det sammen. Ja. Resten av det eksempelet der kan dere leke med selv. Nå kommer noe viktig. Og det handler om formatering av tekst. Når vi skulle skrive ut i, skal vi se, vi har tallet var 10, ikke sant? Ja. Tallet er, og det var tall. Ok da, tall 1. Da får vi ut det. Men der er vi helt avhengig av måten vi formaterer tingene på.
Og vi får automatisk et mellomrom der. For det er måten print er satt opp. Vi kommer tilbake til det. Men hvis vi har lyst til å ha litt mer kontroll på det her, for eksempel, vi har lyst til å bytte om at 10 er tallet, så kunne vi ha byttet om rekkefølgen på argumentene, men der er det da at alle programmeringsspråk har det vi kaller strengformatering. Ta og lukk det vinduet helt bak i hjørnet der, så blir det nesten stille. Da forteller du rett og slett hvor du vil at variabelen din skal vises. Og da bruker vi en rar tynn syntaks, som er et prosenttegn, og så S. S for streng, altså string. Og så bruker vi et prosenttegn til, og bak der så kommer det vi skal dytte inn på den ledige plassen. Og her kan vi jo slå oss løs. Og gjør det flere ganger. 10 er tallet. Tallet er 10. Så dere kan ta og bygge opp en streng og plassere de der akkurat hvor dere vil. Altså prosenttegn S, akkurat der du vil at det skal være. Og så avslutter du med de tingene du skal sende inn. Men noen ganger så trenger du ikke drive, noe som jeg er i Python-tolkeren, så trenger jeg ikke bruke print hele tiden. For det er ikke print, altså, poenget mitt, det er ikke print som gjør denne magien med streng string formatting. Det er det teksten selv som gjør. Det har ingenting med print å gjøre. Så nå så dere at jeg gjorde det her, og jeg fikk ut det samme resultatet. Jeg kan til og med si at det der skal være en variabel. Tekst 1 er like resultatet av det der. Ikke sant? Så er det forsvunnet. Og det her gir deg utrolig med fleksibilitet. Hvis du nå har lyst til å ha det der og der i stedet for. Ja, så kan du ha det da hvis du vil. Selv om det ser litt rart ut. Da fikk du de to titallene i midten. Og så skjønner dere også det at det trenger ikke være variabler på slutten her. Det som skal være der, det er rett og slett bare input 10 og 50. For eksempel. Så du kan gjøre det helt fritt. Du trenger ikke gå veien via å definere variabler og sånn. Og det her har han noen eksempler på i læreboka si. Som dere kan se på. Det eksempelet der er noe vel så bra som mitt tulleeksempel. Men dere ser i hvert fall poenget at du har prosent S for der hvor du vil sette inn verdien. Og for å angi hvilke verdier du skal sette inn, så bruker du prosenttegnet, og så kommer verdiene. Og det her er den gamle måten å gjøre det på. Jeg lover at kurset skal ikke bli så veldig mye sånn som det her. Men når dere ser ny kode, så er det ikke skrevet sånn. Så tenkte jeg, skal jeg forvirre de her? Så fant jeg at, jep, det skal jeg. Jeg skal forvirre igjen, fordi at da har dere sett den andre måten å gjøre det på. Så nå skal vi gjøre det på den andre måten. Som er selvfølgelig bedre. Og ikke noe... Jo, kanskje den faktisk er litt lettere å skjønne også. Fordi at det her er litt sånn kryptisk. Det er et sånn prosenttegn der, og så er det prosenttegn inni der, og du... Ja, det virker litt sånn tilfeldig. Så den nye måten å gjøre det her på, det er, du har den vanlige tekststrengen din fortsatt, den er uforandret, men i stedet for å bruke prosenttegnet, så sier du for at du skal formatere denne tekststrengen. Så da sier du punktum, format. Du sier rett og slett at denne tekststrengen her, den skal jeg formatere. Inputtet er fortsatt de samme to tallene dine. Og så kan du angi hvor du skal putte det igjen. Og da gjør du det med
Det er en grunn til at jeg har med tall inni der. 0 og 1, der havner de. 0 er det første argumentet til format-funksjonen, 1 er den andre. Ja. Nå, foreløpig, så har vi ikke tjent noe. Bortsett fra at vi har en funksjon som heter format i stedet for det prosenttegnet som er, ja, du skjønner, aner ikke hva det gjør hvis du ikke har sett det før. Men format, det skjønner du. Men det som er gøy, det er hvis vi tar her nå og 10 og 50, sånn som i stad. Og så skal vi gjøre det, dytter vi inn først. Ja, ja, ja. Dette er spennende å se på. Der og der. Og så skal jeg, sånn som dere ser resultatet med en gang, så tar jeg bort sånn. 10 er tallet. Tallet er 50. Hvis jeg har lyst til å bytte om rekkefølgen på de nå, da. Jo, da kan jeg selvfølgelig endre rekkefølgen på inputen. Men det er litt ulogisk, for typisk så er det der variabler. Tenk brukernavn og feilmelding. Ikke sant? Hei Hans, skriptet ditt virker ikke fordi, og så kommer feilmeldingen. Så du vil ikke endre rekkefølgen på inputen, men dere har kanskje skjønt hintet med de 0 og 1 nå. At hvis du vil bytte om rekkefølgen, så sier du at en 0 skal komme der, og 1 skal komme der. Og det der er utrolig kraftig, for det betyr at du har input som du kan stokke om. Og det vil du faktisk ganske ofte. For at du vil gi beskjeden på en måte et sted, på en annen måte et annet sted. Men inputen din til formatfunksjonen er alltid den samme. Så sånn gjør man det med moderne Python. Men hvis dere har lyst, så kan dere forholde dere til denne varianten. Ikke sant? Hvis dere synes det der er enklere og bedre, så virker det fortsatt. Men moderne kode, så bruker man også det her. Du tar en tekststreng, så tar du et punktum, og så tar du navnet på funksjonen. Og den der type konstruksjon, at du har et eller annet, og så punktum et funksjonsnavn, det vil dere se en del plasser. Det betyr rett og slett at vi skal ta den funksjonen her og kjøre den på det som kommer foran. Og det er litt rart. Men bare bli vant til det. Egentlig så skulle det da gått an å gjøre sånn som det her. Men det går dessverre ikke, for printfunksjonen er ikke definert som en del av tekst, så det går ikke. Men hva skjer da hvis jeg, skal vi prøve det forresten? Hvis jeg sier format med ingenting, blir den lei seg da? Nei. Skjønner du poenget? Den format-funksjonen, den bare formaterer tekststrengen. Hvis det ikke er noe ting å formatere der, så får du tilbake den samme tekststrengen som du hadde. Og det finnes mange sånne funksjoner. Vi skal lære de også. Og på et eller annet tidspunkt så kommer sikkert læreboka til det også. Men tekststrenger, de vil vi jo gjerne gjøre ting med. For eksempel så vil vi forkorte de av og til. Eller vi vil ha en liten sub, en underdel av teksten. Eller vi vil lete etter et ord i teksten. Alle de tingene gjør vi ved at vi har tekststrengen fulgt av et funksjonsnavn. Akkurat sånn som vi gjorde med format. Så bare bli vant til det. Et eller annet, punktum, funksjonsnavn, og så gjør du et eller annet. Som er det samme som at du tar funksjonen og gir teksten som input. Det er bare en måte å skrive det på. JavaScript holder på sånn. Det er blitt mer og mer vanlig. Og her hadde jeg faktisk håpet om at jeg skulle ta den første pausen, for nå har vi da altså snakket om noe av de viktigere tingene, som faktisk er formatering av tekst. For det er immari, ok, dere tenker sånn, åh, men herregud, et sånt vanlig program, der er det jo klikker og bokser og sånt. Ja, men hva er det inni de boksene vi klikker og peker på? Der er det tekst. Sånn, som dere hadde sittet og gjort det her i Access med bare bokser og klikking, sånn, så hadde det vært tekst der også. Så behandling av tekst er kjempeviktig. Og noe av det vi gjør aller mest, det er å formatere tekst. Du har noen variabler som du skal dytte inn i en tekst, som minner meg på at det var den siste ting jeg ville si. Nei, det kommer etterpå. Man følger læreboka, jeg lover det. Yes? Kan du velge om du skal bruke parentes S eller format på eksamen? Yes, yes, yes. Så bare sånn, vi har en lærebok,
Dere kan følge den til punkt og prikke, gå på eksamen og få en A. Men hvis du har lyst til å skrive litt mer moderne Python, så kan du gjøre det og fortsatt få en A. Eller den karakteren du har lyst til å få. Men da tar vi en pause. Og da tar vi som vanlig et kvarter. Så kommer vi tilbake friske og raske alle sammen.